President, i oktober 2014 fløymde Flåmselvi i Aurland kommune i Sogn over. En elvestrøm på 120 000 liter vatten i sekundet trua liv og helse, gjorde stor skade, raserte tre hus og gjorde det nødvendig å evakuere 143 mennesker med mellomannet redningshelikopter. Dette kan skje igjen. Flåmselvi har ikke vern mot nye flommer og flomskader. Det har vi som samfunn ikke råd til. Hverken økonomisk eller menneskelig. Folk skal ikke oppleve slikt. Derfor må vi gjøre noe med det. President, vi trenger mer strøm i landet vårt, og dette vil måtte komme fra flere kjelder. Derfor er det også behov for å utbygge mer vannkraft, både ved småkraft, ved oppgradering av eksisterende kraftverk og å bygge nye. Å bygge fornybar vannkraft er en balansegang, og det må gjøres forsiktig. Den oppsamla kunnskapen fra mange vannkraftutbygginger gjør at vi i dag kan etablere ny vannkraft på en skånsom måte. Det vil si at elvekraftverk og lignende kan bygges ut uten store synlige inngrep i naturen, i kontrast til de store utbyggingene for flere tiår siden. Det er altså ikke her snakk om å fjerne verneplanene eller kompromisse med de verdiene som vernet skal beskytte, men mer å legge til rette for å utnytte deler av vassføringen i enkelte vassdrag. President, foruten småkraft og mer oppgradering av eksisterende vasskraft vil Høyre tillate omsorgsfull kraftbygging i vernet vassdrag dersom det ikke forringer verneverdiene. Vi mener videre det er mest aktuelt med slik utbygging hvor en også kan forebygge flomskader, og at disse utbyggingene bør prioriteres fremover. President, Flåmselvi er et av de vassdragene som der det kan skje en omsorgsfull utbygging som kan gi oss fornybar kraft som landet trenger, og hvor vi også kan sikre at innbyggerne ikke lenger trenger engste seg for de veldig ødeleggende kreftene de så i 2014. Det er derfor nedslående at Stortinget vil si nei til en slik skånsom utbygging. For det hadde vært bra for folk i Flåm, og det hadde vært bra for oss alle.